snill. Jeg vil at læreren skal være flink. Han skal være snill, og så skal han være høflig. Og hjelpe folk, og være snille med dem. Ikke ofte være først streng. Jeg synes han skal være grei. Være litt streng. Nei, så lenge han er snill, så får han lov til å være min lærer i hvert fall.